Yes, Marius, vi vinner 3-1 mot Barcelona i dag. Hva synes du om lagets prestasjon? Ja, synes vi starter utrolig sterkt. Vi dominerer første kvarteret. Vi er veldig aggressive, vinner mye baller. Så tar kanskje Barcelona litt over ut første gang, men så styrer vi kampen igjen i andre. Og ja, føler vi dominerer hele andre gang, og ja, store deler av første. Så det er en veldig bra kamp. Hva synes du skal jobbe frem mot neste kamp? Kanskje ta det litt rolig etter vi har vunnet ballen. Vi har noen unødvendige balltap, men jeg synes vi leverte en veldig bra dag, og vi må bare fortsette å jobbe. Du skårer 2 mål, kan du fortelle litt mer om de? Yes, ja, første målet får jeg en veldig fin passning av Martin, så drar jeg en spiller og setter den i kassa. Andre målet er ja, ganske fin skudd utenfor 16 med venstre oppe i krysset. Så jeg er veldig fornøyd med å score 2 mål. Ja. Lykke til videre! Yes, takk!